President, jeg vil starte med å si at jeg er veldig takknemlig for det gode samarbeidet som vi har med Stortinget om håndteringen av pandemien, og glad for at Stortinget så bredt uttrykker takk til alle de som står i førstelinjen for å håndtere dette. Dette er noe som vi skal stå i over tid. Vi skal gjøre det sammen, og vi skal gjøre det vi kan for å beholde kontrollen. Det er kommet opp noen konkrete spørsmål som jeg ønsker å prøve å besvare på. Det første spørsmålet var representanten Siv Jensen knyttet til de 400 millionene som lå i tiltakspakken for sårbare eldre. Status der er at de 25 millioner kroner som ble satt av til teknologi mot ensomhet er utbetalt. Tilskuddene til aktivitetstiltak for å motvirke ensomhet så er da det var 149 millioner totalt, så er 127 millioner,8 utbetalt via fylkesmenn. Det er to fylker som ikke enda har utbetalt disse midlene. Det er Agder og Vestfold og Telemark. Aktivitetsbud og besøksverk, som har satt av 183 millioner kroner, så er 157 millioner kroner utbetalt. Og der er det de samme fylkesmennene som gjenstår. Så har også Stiftelsen Dam, som forvalter 50 av disse millionene, startet utbetalingene og av de midlene som vi opplever at de midlene er fordelt, utbetalt og forhåpentligvis gir gode tiltak ute allerede. Så var det også et spørsmål om influensasesongen, og det er klart at det er noe som bekymrer oss. Og derfor har vi også fra regjeringens side iverksatt tiltak som gjør at vi skal forbedre vaksinasjonen mot sesonginfluensa gjennom at den nå og i stor grad dekkes av det offentlige. Det er en lav egenandel på 50 kroner, som også kommer under egenandelstaket. Så er det jo sånn at de generelle tiltakene vi gjør, holder seg hjemme hvis vi er syke, vasker hendene, holder 1 meters avstand. Det som er så flott med de, det er at de virker mot influensa også. Og vi ser jo at i Australia, som jo da er et halvt år foran oss, så har influensabelastningen vært betydelig lavere enn det som en er i et normalt år. Så det kan forhåpentligvis bidra til at for eksempel flere kan jobbe, bidra at flere kan jobbe i helsetjenesten uten at de får influensa, fordi samfunnet er flinkere nå til å beskytte oss også mot smitten der. Når det gjelder spørsmålet om medisiner som virker, så er det jo sånn at Norge og der har tatt en ledende rolle gjennom å leder arbeidet gjennom Verdens helseorganisasjon på det som heter Solidarity Trials, som innebærer at vi jo mange land sammen går ut og jobber systematisk med å teste etablerte medisiner i bruk mot covid-19, og det gir raskere resultater knyttet til å innhente kunnskap på en mer systematisk måte enn hvis hvert land hadde gjort dette hver for seg. Og heldigvis er det jo kommet noen positive resultater, men det er grunn til å si at de resultatene er relativt moderate, og handler jo kanskje om å kunne øke overlevelses noe for de mest syke pasientene som er på intensiv behandling. Men de har ikke en effekt som gjør at de for eksempel til nå vil kunne være et alternativ til vaksine, eller ha en sånn effekt at vi kan la viruset spre seg i samfunnet fordi vi har en vesentlig annen behandling nå enn det vi hadde i mars. Jeg er også veldig enig i de som sier at vi ut av disse erfaringene og når koronakommisjonen har gjort sin jobb, trolig vil også ha læringspunkter som innebærer at vi vil også styrke vår nasjonale beredskap. Og som jeg har sagt, så har jo regjeringen allerede startet arbeid både med å bygge opp nasjonale beredskapslager for beskyttelsesutstyr, smittevernutstyr, legemidler og så videre, som også skal nå vurderes gå inn i mer permanente ordninger. Men jeg må likevel advare mot en tro på at svaret på dette er kun å styrke den nasjonale beredskapen. En nasjonal beredskap i en sånn situasjon vil ikke holde uten at vi også deltar i et internasjonalt samarbeid. Det er helt avgjørende. Og hvert land for seg vil ikke kunne ha en sånn beredskap alene, for eksempel når det handler om tilgang på legemidler. Men nødt til å ha et internasjonalt samarbeid, og betydningen av EØS-avtalen og EU-samarbeidet som vi har, er blitt veldig tydelig for meg gjennom denne krisen. Diskusjonen om lovverket, om det er riktig eller ei, det er jo også noe som jeg mener at vi bør ta
i etterkant, når vi har fått koronakommisjonen sine anbefalinger. Det ble oppdatert så sent som i 2019, og det vil ikke være klokt å endre vårt lovmessige rammeverk for å håndtere en krise mens vi står i krisen.